Hei, Per! Nei, hva er det som har skjedd med deg? Nei, jeg måtte flytte. Kastet ut? Nei, jo. Flytte, nei. Nei, havnet i ulykka. Nei, flytte. Er du klar over hvor du står henne nå? Nei. Du har ingen sted å bo? Nei. Nei. Vet du hvor du står? Nei. Se da. Da-da-da, da-da-da-da. Oslo Bolig og Sparelag. OBOS. Hva skal jeg gjøre med det? Få et sted å bo. Jeg får ikke det noe som på dagen, vet du. Jeg må ut på, svarte markedet. Jeg kan fikse. Ja, kan hjelpe deg. Kan du det? Kom, da skal jeg følge deg, ja. Ja, ja, ja. Det her, det ordner vi, ser du. Det her. Sankt Kjetil, hvor er det? Inn her? Hei, hei! Hei! Siktig, her inne. Torbjørn Moen, det er han som er sjef her, skjønner du. Kom inn, du. Sett litt fra deg det ute, da. Hei, Moen. Se, det er du som er sjef her. Kan du hjelpe kompisen min? Han trenger et sted å bo. Hallo, det er Moen. Velkommen til oss. Sitt ned. Han har mistet leiligheten sin, vet du. Kastet ut og... Nei, mistet. Mistet. Måttet ut litt. Ok. Akkurat da er det i samme situasjon som veldig mange er. Så får vi se hva vi kan gjøre for deg. Ja. Men se her, han trenger et sentralt sted. Flott sted der han kan bo og leve. Ja. Og jeg har anbefalt OBOS. Ja, det er jo veldig hyggelig det da. Men det skal vi... trenger med en gang, altså. Ja, akkurat. Jeg må bare vite litt om hva du mer spesielt tenker på, da. Er det en større leilighet, eller er det en mindre leilighet du har behov for? Har du for eksempel barn å ta vare på? Jeg har piano. Akkurat, du har piano, ja. Det er, skal vi nok kunne gi plass til det. Ja. Men... Hvordan gjør man dette her? Er du medlem av OBOS? Det er kanskje viktig for meg å vite. Nei, men han har penger. Ja, masse penger. Ja, penger, ja. Da har han Visakort, han. Da har han et godt utgangspunkt. Jeg må få til å henge den, ja. Jeg må ha penger, altså. Ja, men er det veldig viktig for deg det her å bo sentralt? Eller kan du tenke deg, eller tenker du da på Oslo sentrum, eller er det i området rundt sentrumskjernen, sånn som Haugerud og Tveita områdene, sånn, kan det være mulig for deg? Betyr det faktisk at jeg kan komme ned her på dagen uten å være medlem og få leilighet, altså? Det kunne han nok, men han må nok ha noe ansiennitet. Både Per og andre må dessverre belage seg på noe venting. Så hvor mye vil det koste meg? Ja, mellom 300 og 400 000 kroner, men da er det store familieleiligheter på arealer på 80, 90 til 100 kvadratmeter. Må jeg da ha de penger som på bord og gi deg nå, eller er det... Ja, da, det første jeg anbefaler deg å gjøre, det er at du da ser på en av disse leilighetene, eller ser på noen som du synes er interessante, og så kan vi diskutere det her med pris og greier etterpå. Vi kan regne på utgiftene for deg, så du vet hva du må ut med i hver måned da, i utgifter. Det er jo viktig å vite det på forhånd. Ja. Det kan vi gi deg et regnestykke på. Hvis jeg skal ha en leilighet i sentrum, hvor lang tid må jeg vente da? Ja, i dag så er det ventetid på, kanskje du må ha medlemskap i OBOS som er 10-15 år gammelt. Det varierer jo veldig da. Det er jo veldig press på markedet i øyeblikket, så det her er avhengig av tidene da. Helt nye leiligheter da? Ja, når det gjelder nye leiligheter så har vi i dag et tilbud ute på Holmlia, noe som heter Søndre Åskorn Boligstad, hvor det skal være fordelingsmøte i neste uke. Kanskje jeg skal prøve det, da?